3-4. Nei. 4-1-7. 3-4. Nei. Fart er noe annet med fart. Du og Anders røyk jo rett før finalen. Hvordan følte du det akkurat da? Nei, det er klart at det, akkurat da så er jo det surt. Nå var det jo liksom ikke noe overraskelse at vi kunne bli felt på en kart- og kompassoppgave, og det var jo på en måte akkurat det som skjedde. Ja, det går bra da. Kom. Oppgave vi ikke absolutt kunne der. Vi hadde sittet der enda på en måte. Det ble jo et tårevått farvel fra Rikke. Hvordan var det å se oss og leise for at dere ikke fikk stå i lag i finalen? Vi hadde jo veldig lyst til å stå i finalen med Rikke og Frank, og det er klart at det var jo supersurt, og så er det alltid mye følelser sånn når det er konkurranse, så det var trist. Det så ut som at du kviskret noe inn i øret hennes mens dere klemte. Hva var det du sa? Nei, det husker jeg ikke helt. Jeg tror bare jeg sa at håper dere vinner, eller dere fortjener å vinne, eller et eller annet. Rød Løper har jo vært på dere to og laget sak på at dere søvde i samme sovepose, og flere ganger fått spørsmål om det oppstod romantikk mellom dere. Hadde du noen gang sånne følelser for Rikke? Nei, Rikke og jeg er bare gode venner. Vi hadde en super kul tur. Kom nære på turen. For oss så var det liksom naturlig på en måte å henge mye sammen der. Og det var ikke noe sånn hokus pokus med at det var liten at Rikke er en super jente. Og vi fikk kjempegod kontakt, men det er ikke noe romantikk der. Hva er sivilstatusen din i dag da? Veldig singel. Jeg er ikke på leiting. Det får komme når det dukker opp noe.